Så her det står noe som var først skal skje i dette gamle rønnet her skal vekk. Det er der de skal begynne med første. Og derfor så NCC har jo rigget seg til med kontor. Og så ser en da mot veien mot Bergen, den går der. Så har du Hordaland avishus baki der, ja. Og så har du Fleischer hotell inne, rett der inne. Du ser akkurat i motellet til Fleischer der, og Voss sentrum bak der da.